De miljøtiltakene vi nå gjør i Karitroa sparer oss kostnadsmessig både i produksjonsleddet og logistikkleddet, samtidig som miljøbelastningen er vesentlig redusert. Karitroa og Active Brands er en ledende leverandør innen tekstilbransjen, da må vi også lede an på bærekraft og miljø. Internt er det stort engasjement for å utvikle mer bærekraftig emballasje, og vi planlegger å lansere denne nye emballasjen i 2020. Som Grønt Punkt-medlemmer var det helt naturlig for Karitroa og Active Brands å være en del av plastløftet. Og så er det jo hyggelig å kunne inspirere andre til å designe emballasje for bedre gjenvinning.